slik at det gjort vesentlige endringer i arbeidsmiljøloven. Det de konkurransebegrensende regler som endret. Det slik at veldig mange i regnskapsbransjen, både arbeidsgiver og arbeidstakere, har benyttet seg av de standardavtalene som vi har hatt i KS Komplett frem til nå. De passusene stort sett ikke lenger lovlige, så arbeidsavtalene må endres. I den forbindelse så har vi laget nye arbeidsavtaler i KS Komplett med veiledninger. Og hvis du vil vite mer om dette, så kan du se på våre hjemmesider. Eller om du enda mer interessert, så kan du ta et nettkurs om det samme. Modul 5 i arbeidsrett omhandler konkurransebegrensende klausuler i forhold til de nye reglene.